Før jeg går videre, så vil jeg inn på noe, for jeg vet jo her, jeg husker da jeg gikk på barneskolen her i 59-63, så dro vi til tannlegen i Aldrefjord. Senere så hadde vi helsesenteret brant ned, ikke fordi jeg kom nordover igjen. Men det var i hvert fall at legen orket å dra hit ut for å se på kropp og sjel. Og, men i dag er det blitt sånn at legen er blitt grusomt late. Den gidder ikke å dra hit ut. Jeg vet ikke om det er det som er problemet. Altså, det var mye i distriktet. Hvis vi ser på Tana, for eksempel. Før var det Bondekassa og Lysifel som var sentrum på kommunen. Hvor er det nå? Jo, oppe ved Tana bru. Og hvor mye var det der i begynnelsen av 60-tallet og sånt? Det var en bitte, bitte liten bensinskiosk. Det var alt. Ikke noen bodde der. Se på Tana i dag, hva denne blir. Altså, mulighetene ligger. Det er bare det at man flytter ting og lager nye setter. Og det preger mye av Finnmark, spesielt. Man har noen setter som Alta, Hammerfest, Vadsø, Kirkenes og sånt. Men det bygges nye setter. Kjører man herifra og over kystlinja, bortover til Tana, se på alle de døde plassene. Og det er sånn også kanskje utviklingen blir her ute hvis det går. Ikke riktig vei, men en gale vei. Mona hadde en kommentar. Jeg blir så inspirert av å høre på naboene mine her. Altså, det de sier om at vi grenser til andre kommuner, det er det vi må gripe fatt i. Og det har Porsanger Arbeiderpartiet gjort. Porsanger grenser til 7 nabokommuner. I dag har vi et intensjonsarbeid med 4 av dem. Vi har vist interesse for Kvalsund og det de går igjennom, både det å utvikle seg som kommune i forhold til det som kommer av gruvedrift. Men vi har også både innenfor økonomisamarbeid, helsesamarbeid og næringssamarbeid gått ut og rekt ut handa til nabokommunene. Vi er ikke dem som setter grensene, og når Kunes ønsker å bli en del av Porsanger, så er jeg helt enig med det Høyre sier her. De sier det at det kanskje er tilbudet. Men så vet vi også at nabokommunene kan ha tilbud som vi ønsker, og der skal vi stå klar. Porsanger Arbeiderparti har brukt 2 år på å opprette og vedlikeholde alle de samarbeidskanalene som kommer til oss. Og det skal vi fortsette med. Skal vi se, da var det Bernt som hadde lyst til å si noe. Ja, det går på det. Han jo ingen pratet om det her med skole. Han pratet om det, at de billigfjort til syvende og sist også kan bli så lite elevtall at man må se på andre løsninger. Og det er klart at hvis elevtallet går så langt ned at man skal se på andre løsninger, så vil det ikke være noe galt i for eksempel å kikke over grenser til en annen kommune. Men det vil være galt i en sammenheng hvor man har en skole på en plass, at man da skal kikke over grenser til en annen kommune. For da vil man være med på å svekke elevtallet ved den skolen som eksisterer, og det kan ikke nok på noen måte være riktig på sammen. Ja, da har vi Eliassen. Ja. Nei, men jeg må si at jeg ser positivt i det området hvor jeg kommer ifra. Spesielt det her med landbruk. Men det må også skje ting på rådhuset, at de er positive. Jeg har fått det inntrykk at det er mye rart som skjer, og at man nå, altså politikere, tar fatt i det her. Det er sånn at det er mange, vi har en del på gårdsbruk, men de begynner, det begynner å bli 20, 30, 40 år siden de blir bygd, og det må fornyes og kanskje bygges nytt. Så det som er viktig nå for meg i alle fall å si fra, at spesielt den ungdommen, jeg har en jente som vil overta, og det er viktig for henne også at man har planlagt det her på en skikkelig måte. Vi kan ikke uten videre bare starte med noe plan. Jeg vil også si at i området der etablerer mye, altså folk som er unge folk, og vil bosette seg i området. Men det som er det rare, det er at det må først bygges hytte for å få godkjent det her som hus. Det må jeg si, Mona. Der må du gjøre noe. Få bort det der tullet der i kommunen. Det er en ting for å si det rett ut. Hvis vi skal
ha utveckling i distrikten, så må man liksom gå rätt på sak och fortälla hva som må göras. Och det är det vi må göra i fremtiden. Men kanske månaden ska få svara lite på den utfordringen där. Ja, det ska vi. Och därför säger jag att vi må ha en plan så det ligger klart en boligtomt. Och det ska befolkningen vite att när den arealplanen kommer på rullering, så må vara en private och vara en organisation som har planer om någonting komma med inspel, så att när du har en plan om att skille ut tomta från som grundägare, så ge signal om det. Så står det faktiskt boligtomt. Står det klart att där har vi planlagt generationsboliger eller fradeling av tomta till boligformål eller till fritidsformål. Vi ska ha Porsangers befolkning med på en sån plan. Då slipper man att söka dispensation eller bygga en hytte för att skaffa bolig, så att man har en generationsbärare i framtiden. Men till det du säger, så tror jag det är väldigt viktigt att vi visar vilka möjligheter vi har i Porsanger. Och först och främst så har vi fått primärnäringsfonden upp och gå. Det gäller jordbruk, det gäller landbruk för de som eventuellt kan skaffa sig en näring på skog. Det gäller också fiskeri. Primärnäringsfonden är upp och går för första gång på 7 år i år. Och det ser jag som väldigt positivt. Det har ett enstämmigt kommunstyre gått in för. Porsanger i utveckling har i år satsning på primärnäringen. Det är bara att ta kontakt med dem. De har fått besked från politikerna i Porsanger om att ha full fokus på landbruk i det här året. I tillägg till det så har vi startat upp ett projekt i Avjovare, alltså med Karasjok, Kautokeino och Porsanger, som ska ivareta både rekrytering, det att pussa upp, det med nybygg och det med att få landbruket vårt uppe och gå med gode, store midler. Det er Innovasjon Norge, fylkeskommunen, det er departementet som står som støttespillere, og søknaden, den ble sendt denne uka. Den går til 8 forskjellige instanser. Vi har trua på at vi skal få en god satsning på jordbruket. I tillegg så må jeg fortelle det at vi har satsa på rovdyr. Bufenæring, reindrift, sliter i stor grad med tap til rovdyr. Vi i Porsanger satte virkelig knappenåla ned, sånn at man kunne lese kartet og se at Porsanger gjør noen ting med rovdyrproblematikken. Vi har nå en handlingsplan med konkrete tiltak for å gripe fatt i det problemet. Enten i forhold til det å kunne gjelde inn søvann sine, det heter beredskapsarealer, eller i forhold til det å ha et aktivt fellingslag klar den dagen man får fellingstillatelse fra fylkesmannen. Og vi har også opprettet tett dialog med regionale utvalg, blant annet vi har jo kontakt med NIMA, men vi har det regionale. Det er i hvert fall et regionalt fellingslag også. Porsanger kommune betaler for det egne kommunale fellingslaget, sånn at vi skal ha mulighet til å handle raskt når vi har et rovdyr som dreper husdyrene våre. Og det er virkelig god satsing, så jeg tror det at man må se på mulighetene. Vi går direkte på problemet. Det er det vi må fjerne. Skal vi skape en framtid for vår primærnæring? Ja. Vi går direkte på problemet, og da gikk mikrofonen rett på etter krisen. Nå før jeg kan til dag til at de kommer, fordi han har løsninger. Dere har et problem. Jeg satt kameraet til å snappe den, så håper det er greit. Ja da, det går bra. Ja. Olav nevner her problematikken med å få bygge og sånt, og det går jo mye på det systemet vi har. Men att det är tomrumssystem rätt och slett. Alltså vi måste få en skicklig enkel förvaltning och mindre byråkrati. Här kan söknaderna ligga inne i 1 och 2 år liksom, för det sker något som helst. Och sånt kan vi ju inte leva. Det är ju helt omöjligt. Där som jag ska ha byggt upp på Porsanger kommun igen, som den kommunen önskar, så vill jag ju säga att kommunicentret ligger ju
ja, malplassert, for å si det på den måten. Dersom jeg skulle få bygd kommunesenter, så har det blitt her i Kosområdet. Oljefjord er faktisk det viktigste krysset, ikke bare i Porsanger, men i Finnmark. Her passerer det over 200 000 turister hvert eneste år. Vi har en fjord som kan brukes til skipstrafikk hele året. Fryser ikke igjen. Det blir mye røyk her. Hva? Ja. Så det er jo helt klart at det er jo her ute vi har mulighetene. Så det er vi nødt til å begynne å tenke videre på. Når det gjelder utvikling ellers, så har vi jo det her med kommuneplan, som Mona sier. Og det er jo nødt til å ha på plass. Og rullering av de planene som finnes, det er vel ikke gjort på, jeg vet ikke hvor mange år. Og så er vi nødt til å tenke 50 år minst frem i tid. Vi er nødt til å tenke fremover, ikke på morgendagen eller på gårdagen. Og da har vi uhyre masse muligheter her ute. Vi har, ta sånn som en jernbane, for eksempel til Veines. Det skal vi ikke skimse av, for det er faktisk en realitet som kan komme på plass. Vi har mineralutvinning. Det er en naturlig del å skipe det ut ifra for eksempel Veines, Oljefjord, Kosområdet, hvor det enn måtte være. Og så har vi skipstrafikken som nå ser ut til å komme på Nordøstpassasjen. Porsangerfjorden ligger veldig, veldig gunstig til i så måte. Ja, da tenkte jeg vi skal greie oss litt videre i programmet. Her delen går veldig fort. Jeg tror vi har vært litt inne på det, men det er altså muligheten, hva som må gjøres. Og det er en plan, og det er plan og ikke minst industriområder å plassere det på kart og alt det her. For at de som er interessert i å etablere seg, ser muligheten og kan løse det på en lett måte. Men da skal vi over til litt om det med fiske. Er det så enkelt at vi skal bare lokke fisken inn i fjorden, eller har noen gode poeng der? Vi kan starte med han fra høyre først, og så kan vi gå rundt for at tre stykker. Jeg skal takke for at jeg fikk mikrofon. Og du sier at tiden ikke er fort, men jeg tror jeg har fått ordstyret. Så de prater de her ved siden av meg så lenge at jeg glemte halvparten før det var ferdig. Så det er litt jordstyret. Så spør du om trua på fjord og fisk. Og jeg har jobbet for en løsning som jeg tror er den riktige. Jeg tror at selen er problemet. Jeg tror at det er noe som kan løses på relativt kort sikt hvis vi får regionale, nei, hvis vi får nasjonale myndigheter med på det. Jeg har jobbet mye med Høyre sin stortingsrepresentant som sitter i næringskomiteen. Og Høyre har som følge av det i lag med Fremskrittspartiet fremmet et forslag om umiddelbar reduksjon av selbestand til det halve, for så videre å se på hva vi skal gjøre med det. Det er et forslag som opprinnelig ble fremmet av Sametinget, som fikk støtte da av Høyre og Fremskrittspartiet. Ellers så er det jo, vi må ha fisken for å kunne fiske på. Men Mona prater mye i sted her om hvor mye penger som er tilført kommunen til å utbruke til næringsutvikling. Jeg tror også, kanskje vel så viktig hvor mye penger vi får til å bruke, er hvordan vi har brukt dem. Og jeg vet jo at det ble bevilget penger til Russeneskaja for et prosjekt. Jeg satt her ute og kunne ikke skjønne annet enn at det var vanskelig å se at intensjonen var å skape masse nye arbeidsplasser i Porsanger og det, når det vi satset på. Jeg tror det var manglende kompetanse som gjorde at vi bevilget penger til noe som kanskje var mer destruktivt enn positivt. Og jeg så ikke så veldig stor aktivitet når jeg kjørte forbi der i dag. Så jeg tror igjen at skal du få næringsutvikling i et distrikt som det her, så er det kanskje veldig fornuftig at den næringssatsingen som skjer er tuftet på de ideene som kommer fra dem som bor her. Det tror jeg kunne vært lurt av som en grunnpilar i næringssatsingen her ute.